Hans Gelmøyden, velkommen til studio og podcasten min. Tusen takk skal du ha. Hyggelig å ha deg med. Jeg har sett frem til dette her, og snakke med deg. Ja, jeg har jo gruet meg litt, for jeg synes jo dette temaet i en del av podcasten er veldig, veldig vanskelig, men det har jeg advart deg mot. Ja, jeg vet. Jeg er ikke noen spesialist på hverken Midtøsten eller krigshandlingene i Midtøsten eller noe som helst. Ikke jeg heller. Men jeg gjør meg mine tanker, og de deler jeg gjerne. Så jeg må ta det forbeholdet innledningsvis. Jeg også. Jeg tenker at jo mer man lærer, jo mer skjønner man at man ikke kan. Jeg prøver å ha den innstillingen i hvert fall. Prøver å beholde den ydmykheten, for det er jo utrolig komplisert. Men jeg tenkte vi skal snakke mer enn bare Israel og Midtøsten. Jeg tenkte vi kunne begynne med, du hadde jo en kronikk i går, var det Nettavisen, hvor du skriver om oljefondet. Og der skjer det jo veldig mye nå. Bare rett før du kom hit nå, så ser jeg at Arbeiderpartiet ønsker en etikkpause, og det er mye styr. Og ikke minst Caterpillar og at oljefondet, altså Etikkrådet ønsket å trekke oljefondet ut av det. Kan ikke vi starte der? Hva handlet den kronikken din om, og hva er dine tanker rundt dette her? Jeg er jo ansatt som kommentator i Nettavisen, så jeg skriver 3-4 kommentarer i måneden der. Og jeg har med stor interesse fulgt både gjennom valgkampen og frem til nå, hvordan SV og Kirsti Bergstø har presset på med sin, jeg kaller det sinnelagsetikk. Der sinnelagsetikk handler om at det viktigste er motivasjon for hva man gjør, ikke hvordan det går når man gjør det. SV er jo et utrert eksempel på dette. Det handler egentlig om å posere at man er moralsk overlegen og et bedre menneske. Jeg synes det er helt motbydelig, og det er det jeg skriver om. Og jeg brukte en artikkel i Finansavisen for en ukes tid siden, 28. oktober tror jeg det var, der Finansavisen skrev en artikkel om at Caterpillar som ble kastet ut av oljefondet av Etikkrådet, som formelt gjør dette, under ledelse av Brandtzæg, en respektert næringslivsleder, og at oljefondet hadde tapt 6 milliarder kroner på cirka 2 måneder, fordi Etikkrådet og etter hvert Norges Bank, jeg skriver, ble tvunget av venstresiden norsk politikk til å trekke seg ut av å selge aksjene sine i selskapet. Selskapet har altså senere økt kursene sine med ca. 35-40%. Ja, hva tenker du om det? Hvor burde egentlig grensen gå? Altså Norges oljefondet er jo Statens pensjonsfond utland, altså våre penger. Altså her er jeg helt enig med Jens Stoltenberg, som jo har adressert for en stund siden. Han sa jo fra 7. august at man skulle ettergå reglene til oljefondet. Da var jo dette under et voldsomt press, og det var midt i valgkampen, ikke sant? Og så gikk SV ut med et ultimatum etter valgkampen, at de ikke ville snakke med Arbeiderpartiet og Støre om støtte til regjeringen i statsbudsjettet, med mindre man ville få ytterligere sanksjoner mot selskaper som oljefondet hadde investert i, og som var medvirkende til eller engasjert i det de kaller folkemord og okkupasjon og krig. Grunnen til at Caterpillar ble solgt ut var jo at man hadde sett Caterpillar anleggsmaskiner, det med verdens største anleggsmaskinselskap, og de hadde jo en del å gjøre på Gazastrippen. Så hva er egentlig engasjert i folkemord og krigsaktiviteter? Det ble jo voldsomme protester fra USA over dette nedsalget også. Og jeg tenker at oljefondets moralsk overlegne oppgave, det må jo faktisk være å forvalte norske finansformuen på ansvarlig vis. Det må jo være nummer 1. Og jeg synes derfor at dette Caterpillar-eksempel er et glimrende eksempel på sinnelagsetikk og på moralsk posering fra SVs side, som da har vært oppe som diskuteres i Stortinget i disse dager. Og venstresiden mener at dette er et svik fra Arbeiderpartiet og Jens Stoltenberg, når han sier at dette fondet er kanskje den viktigste garantien vi har for å opprettholde velferdsstaten vår. Husk på at i statsbudsjettet for 2026 så legges det opp til å bruke 25% av statsbudsjettet finansieres med oljefondet, og da er det jo hårreisende å begynne å diskutere hvordan oljefondet faktisk, og gi politiske føringer på hvordan oljefondet skal investere. Det er din og min og det norske folks velferd og velstand og fremtid vi snakker om, og det er for viktig til moralsk posering fra Kirsti Bergstø.
Og ikke minst, ikke bare moralsk posering, men jeg vil si et eklatant eksempel på dobbeltmoral. Du må huske på at ja, de vil kansellere, la oss si Caterpillar, eller kutte dem ut fra oljefondet fordi de på en måte er en del av Israels forhold til Vestbredden og hva som skjer der. Men det er ingen som tenker på at Caterpillar var jo det merket som Hamas brukte som bulldosere da de kjørte inn over grensen og ødela gjerdene og foretok det verste massakren på jøder siden holocaust, da de gikk inn over grensen 7. oktober. Det var Caterpillar-maskiner. Og da Etikkrådet i 2 innstillinger før sommeren, eller det var vel rett før sommerferien, innstilte på nedsalg, så var begrunnelsen at risikoen med den type investeringer var for høy. Men hvem skal vurdere dette da? og hva er det å være involvert i krigshandlinger, eller enda være folkemord? Og hvem skal dokumentere det? Er det nok at FN har satt 16 selskaper på sin liste? Sinnelagsetikkens høyborg FN, som jo er en 80-åring på leirføtter i dyp krise. Så jeg tenker at dette her er ganske vanskelig, og jeg ønsker i hvert fall ikke at Kirsti Bergstø skal forvalte landets finansformue. Det tror jeg ikke hun har noen forutsetninger for, rett og slett. For la oss si, hva tenker du, skal det være et etikkråd i det hele tatt? Hva tenker du, hvor skal grensen gå? Skal det handle om selskaper som gjør noe konkret som bryter med folkeretten, eller er det nok at et selskap bidrar med deler til et annet selskap? Som altså, her er siviløkonom Hans Gelmeiden helt enig med sosialøkonom Jens Stoltenberg. For det første så trygg forvaltning handler alltid om risikospredning, og det betyr at man investerer i mange selskaper. Jo færre selskaper man investerer i, jo større beta, jo større risiko blir det i investeringene. Og det i strid med de mandater som foreligger, og det i strid med det norske folks interesse. Stoltenberg har gitt 2 andre føringer som jeg også helt enig med ham i. Oljefondet skal ikke brukes eller misbrukes politisk, det upolitisk. Og så ligger noen etiske føringer til grunn, men de ønsker man da å klargjøre i øyeblikket, og egentlig har vel Arbeiderpartiet i dag foreslått, og det er jeg også helt enig i, å spille Etikkrådet ut på sidelinjen, inntil man har laget et mandat som til å leve med. Fordi det som skjedde i sommer viser at dagens regelverk for lett å misbruke for sinnelagsetikeren, for de moralske posørene. Stoltenberg sier jo også, som jeg også er hjertens enig med ham i, at regelverket kan forby selskaper, men det forbyr ikke land, ikke sant? Og så tenker jeg at det interessant å diskutere status i Israel naturligvis, og forsøke å forstå det som foregår i Midtøsten, men det går fra at vi kommer tilbake til etterpå. For jeg tenker liksom, hvor skal den grenseoppgangen gå hen? Fordi det skal ikke være et politisk verktøy, men samtidig så skal man ha en viss sånn etisk vurdering rundt hvor man legger pengene. Går det an å skille de 2 tingene? Nei, jeg tror ikke det. Og jeg tenker jo, da dette regelverket ble lavet, så tenker jeg at hensikten var kanskje først og fremst ILO-konvensjonen, å beskytte ansatte i selskaper mot overgrep og misbruk og forskjellsbehandling. Ja. Så hvis jeg husker riktig, så begynte denne diskusjonen et helt annet sted. Litt sånn som Kina, barnearbeid og den type ting. Ikke sant? Ja. Og derfor var det jo bred støtte rundt det. Jeg husker jeg var rådgiver for Telenor i mange år. De satt jo her i det samme bygget, bedriftsdivisjonen deres, som vi sitter i nå, på Skullerud. Og da husker jeg jo at det var en stor diskusjon om barnearbeid i Telenors datterselskap. Var det i Bangladesh, tro, eller var det i Pakistan? Det husker jeg ikke. Så det jo det var dette man skulle sikre seg mot. Men du vet, når man gir lillefingeren til moralister, så kjenner de jo aldri sin besøkelsestid og sin grense. Så derfor skrev jeg den kommentaren i Nettavisen. Og derfor håper jeg Jens Stoltenberg vinner frem, og det gjør han jo, fordi han har jo både Kristelig Folkeparti, Fremskrittspartiet og Senterpartiet, mener jeg å huske, jeg leste denne diskusjonen på T-banen på vei opp hit i dag, og da var det nå nettopp. Så da var det disse partiene som ville støtte Arbeiderpartiet, og dermed har de vel flertall. Høyre burde jo også støtte. Så da, jeg skrev en annen kommentar i Nettavisen, der jeg kalte MDG, Rødt og SV for, jeg brukte Vedums gamle karakteristikk for tullepartiene, altså partier som mer opptatt av å posere og vise seg frem med sinnelagsetikken sin for å vise at de bedre enn andre til enhver tid,
mer opptatt av det egentlig enn av å få politisk gjennomslag. Er ikke det en luksus egentlig å drive med sånn sinnelagsetikk, fordi de vet at de aldri behøver å være et styrende parti som skal sitte og styre landet, så de kan bare slenge ut sånn moralposering som de vil? Og jeg håper at det blir mye vanskeligere på dette Stortinget å få det til. Og jeg tror grunnen til at det blir vanskeligere er at Senterpartiet vippepartiet her. Så det blir veldig spennende. Jeg er veldig spent på om Støre kommer til å holde nyttårstalen i år, faktisk. Jeg er veldig spent på det. Ja, fordi jeg så nå nettopp før vi kom også startet podcasten, så leste jeg at nå synker jo egentlig målingene for Arbeiderpartiet, så hvis valget hadde vært nå, så hadde det blitt et borgerlig flertall i stedet. Ja, du vet dette mageplask rundt statsbudsjettet, der man altså rett og slett har en statsminister som løy, Støre løy, og nestlederen Hans Vestre løy under valgkampen. Hva løy de om? Der de ble garantister for at de skulle sikre lavere fergepriser i distriktene, og at man skulle få redusert studielånet sitt hvis man bodde i sentraliseringszone 5 og 6, tror jeg det. Det er så plutselig med reguleringer, vet du. Det er jo helt umenneskelig. Man tror altså at et samfunn er mekanisk og ikke organisk. Jeg synes det er helt håpløst. Men dermed er det jo ganske dårlig stemning mellom Senterpartiet, mildt sagt, og Arbeiderpartiet. Tror du det kan lede til at han hopper over til borgerlig side? Det har jeg lenge sagt nei til, fordi jeg oppfatter at Vedum er sosialist, men jeg tror den saken var så provoserende at Vedum har fått bakland i Senterpartiet mot seg, og at han er muligens i ferd med å snu. Senterpartiet har jo ikke landsmøte før i 27. Da skal det sannsynligvis blir det sannsynligvis valgt en ny leder. Husk på at Senterpartiet har alltid vært et delt parti, og Vedum tilhører sosialistfraksjonen fra Hedmark. Navarsete tilhørte sosialistfraksjonen fra Sogn, men Senterpartifraksjonen i Trondheim og Trøndelag har jo tradisjonelt vært blå. Så hvis for eksempel nestleder Gram overtar, så oppfatter jeg ham som en 80% borgerlig politiker, bare for å komme med et løst anslag. Så dette blir veldig spennende å se. Han kunne gjort det i teorien. Han kunne bare sagt at med Morna Jens og Morna Støre, og så stikker han over, og nå danner jeg flertall. Ja, det kunne han gjøre, og jeg tenker, så vidt jeg vet, så er forholdet mellom Vedum og Erna Solberg ganske dårlig. Men ettersom Høyre jo er i prosess med å velge ny leder, så tror jeg ikke det er mulig å få til det skiftet før en ny leder har tonet flagg og en ny leder er på plass. Jeg tror Høyre har landsmøte 12.–13. februar neste år for å velge ny leder. Hvis den nye lederen blir Ine Marie Eriksen Søreide, så tror jeg forholdet ligger til rette for at Senterpartiet bytter side. For mine kilder sier at forholdet mellom Ine og Trygve, for å kalle dem med fornavn, jeg liker ikke det, for jeg kjenner dem ikke spesielt godt, er godt. At de kjenner hverandre godt, og at de samarbeider godt. Og da tenker jeg kanskje at forholdene for et skifte kan ligge til rette. Du tror det er stor sannsynlighet for at det er Ine Marie Søreide som blir leder? Ja, hun står jo veldig sterkt i Høyre. Jeg kjenner henne også som et veldig hederlig menneske. Hun har ikke vært nestleder nå de siste periodene under Erna Solberg. Det tror jeg jo hun skal være veldig glad for, fordi Høyre, jeg er medlem av Høyre selv, og har vært det siden 2011. Men hun står sterkt i Høyre, og så håper jeg at hun får med seg 2 gode nestledere i Høyre, og de som har sagt seg interessert i å være nestledere, som jeg håper hun inviterer med seg, og som jeg håper det ekstraordinære landsmøtet i Høyre velger, er Petter Frølich. Som Frølich sa forleden, vi kan ikke tenke oss en Høyre-ledelse uten en bergenser, og det er for så vidt greit nok. God tommelfingerregel. Eriksen Søreide er jo fra Oslo, men jeg ønsker meg virkelig Ola Svenneby inn som nestleder også. Jeg synes jeg har vært interessert i politikk hele mitt liv. Jeg kan ikke huske sist jeg så et stort politisk talent. Jeg synes han kom fra Innlandet, så da har man egentlig en ganske pen bukett. Hva er det du vil fremheve med han? Hva er det som gjør han til et så stort talent? Det er mange ting, men han det er ikke bare hva jeg tenker. Jeg baserer jo dette på 2 perioder snart som unge Høyre-leder, og hva han har fått til, og hvordan han har klart å markere seg i den politiske debatten. Det er fascinerende å se hvordan Ola Svenneby og Simen Velle, altså lederen av FPU, hvor godt de har samarbeidet, og hvilken blå bølge de har klart å skape. Så de sitter jo faktisk på fasiten for å få en blå regjering,
ved skolevalget før valget nå i år, så mener jeg å huske at Fremskrittspartiet og Høyre til sammen fikk noe sånt som 56% av helt sprøtt, velgerne, ikke sant? Blant skoleungdom, da, videregående skoleungdom. Så det viser jo hvordan han har klart å oppdatere Høyres politikk. Og det har jo ikke Erna Solberg klart. Jeg er ikke noe fiende av Solberg, men... Hvorfor klarer hun ikke det? Fordi min enkle forklaring er at Erna Solberg ble jo valgt til partileder i Høyre i 2004. Hun hadde kraftig motvind. Hun ble valgt av distriktshøyre. Oslo Høyre ville jo fjerne henne i en årrekke, jeg tror helt frem til etter valget i 2009 faktisk. Så var det kraftig bevegelse i gang. Resultatet av dette var jo at Erna Solberg måtte gjøre en del sikkerhetsforanstaltninger og plukket ut folk rundt seg som var ytterst lojale, og etter hvert så ble det klart at hvis man ikke var 100% lojal, hvis man våget å heve stemmen og tenke nytt, så ble man dysset ned og fikk ikke posisjoner. Så dette gjorde jo at Erna Solberg da hun ble statsminister i 2013, i realiteten var partieier og ikke partileder, og dissens ble ikke verdsatt. Så det er et parti som ikke er blitt honorert for å tenke nytt på 10-15 år faktisk. Så jeg tror ikke at Høyre bare gjorde et dårlig stortingsvalg nå. Jeg frykter jo at Høyre kan være ute for en hel epoke. Og jeg sier det fordi jeg hadde litt med Kåre Willoch å gjøre etter valget i 1985, da han ble gjenvalgt. Og jeg ble invitert til å jobbe på statsministerens kontor den gangen. Det var Arne Skauge som spurte meg. Han var vel stabssjef og statssekretær på SMK den gangen. Det var på en måte flaks at jeg ikke hadde råd til å takke ja til den jobben, fordi jeg måtte ned i lønn fra 300 000 den gangen til 250 000. Det er ikke så innmari lenge siden, altså. Så jeg synes det er litt morsomt med tall. Jeg hadde akkurat fått min første barn og kjøpt leilighet og sånn, så jeg fikk ikke økonomien til å gå opp rett og slett. Men hadde jeg takket ja, så hadde jeg fått sparken etter et halvt år, fordi Willoch ble jo kastet i 86. Og selv om vi hadde et år med Syse underveis der, så tror jeg det er riktig å si at ikke Høyre var seg selv igjen før Solberg vant valget i 2013. Det er 27 år det. 27 år på ørkevandring, egentlig. Og jeg synes mye dessverre tyder på at det samme kan bli tilfellet nå. Derfor ønsker jeg meg i hvert fall Høyres fremtid representert i partiets partiledelse, og nå har jo heller ikke Svenneby noe verv. Og han var tydeligvis ikke ønsket i Oslo. Det var jo noen som mente at Oslo burde invitere ham inn som byråd, men der tror jeg han fikk kald rumpe, rett og slett. Sånn er makten, vet du. Sånn er makten. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke Høyre benytter seg av et sånt talent som Svenneby og liksom pusher han oppover mot toppen. Ja, han har ikke, husk på at politikk handler om å bygge lojaliteter, og Svenneby har tenkt selv, og da har han sikkert tråkket folk på tærne. Så da har han ikke bygget til lojaliteten som han skulle ha bygget, og dermed er det heller ikke... Jeg håper ikke at dersom Ine Marie Eriksen Søreide blir ny leder, så håper jeg ikke at hun tenker på partiet, og ikke på lojaliteter, holdt jeg på å si, eller hvem som hun har jobbet godt med bakover. At hun for Høyre må tenke nytt. Altså, hvordan skal Høyre på nytt bli et borgerlig parti? Hvordan skal Høyre bli et parti som våger å bruke ordet frihet? Det var grunnen til at jeg meldte meg inn i Unge Høyre i 1972-73, for de våget å bruke ordet frihet. Jeg er bare født 12 år etter at 2. verdenskrig var slutt, og med en far som var engasjert i XU, altså motstandsbevegelsens etterretningsorganisasjon. Han var ikke så viktig som min onkel Hans, som satt i ledelsen i XU. Men det var mye snakk om frihet, skal jeg love deg, og det var mye snakk om hva frihet koster. Og hva handlet den friheten om når de sier frihet på den tiden? Hva betyr det? Ja, etter krigen var det jo rett og slett snakk om tap av folkestyret, ikke sant? Vi ble jo invadert og okkupert, apropos Midtøsten. Så det handlet om at man måtte stille opp for friheten, og at frihet kostet. Det tror jeg det er mange som ikke husker nå. I tillegg for mitt vedkommende så var jo jeg i 1968, og 68-opprøret har du sikkert hørt om. Hvor gammel er du forresten? 41. Ja. Så var det veldig viktig for meg ikke å bli som de slabbedaskene. Jeg synes jo det der hippielaget kunne dra for meg, jeg synes ikke de bidro i det hele tatt. Det var litt sånn som SV og venstresiden opererer nå, det er nåtidens hippier på en måte, tar ikke ansvar. For meg en del av friheten frihet under ansvar, og frihet må være individuell. Kollektiv frihet har jeg ingen tro på.
For med kollektiv frihet så det alltid noen som har gjort noe galt, men noen tar aldri ansvar. Så frihet et individuelt anliggende. Og jeg husker da jeg begynte for tidlig på skolen, så da jeg begynte på Handelshøyskolen i Bergen, så hadde jeg ikke vært på sesjon. Har du gjort verneplikt? Jeg gjorde siviltjeneste. Ja, nei, det ikke helt fullgodt, det må jeg si. Men du kan ha 41 år, jeg vet ikke om du kan søke deg inn i rullen nå. Kanskje det. Ja. Men for meg ble konsekvensen at jeg var veldig opptatt av å gjøre den verneplikten, fordi jeg hadde fått det med i morsmelken. Og jeg var på sesjon på Sverresborg i Bergen mens jeg studerte. Og så fikk jeg et traineeship på IBMs hovedkontor i New York, i Armonk i New York i 1980-81. Og det måtte jeg jo si ja til. Men så søkte jeg meg, altså jeg hadde det helt fantastisk i New York. Jeg hadde en kjæreste som het Amy, som forresten var av jødisk herkomst. Veldig bra, veldig liberalt, flott. Man kaller jo New York også for Jew York, apropos. Den gangen mener jeg at noe sånt som 20-25% av New Yorks innbyggere var av jødisk herkomst. Så jeg fikk green card, jeg kunne ha blitt i USA. Jeg lurte på om jeg skulle det. Jeg ble til og med tilbudt jobb i New York Times. Fordi Amys venner het Schulzberger, og de jo New York Times, så jeg møtte dem. Gode venner å ha. Og jeg klarte å simulere russisk opposisjonell så godt at de tenkte, faderland, denne mannen, jeg kan komme tilbake til det. Men i hvert fall, etter et år og halvannet i statene, så søkte jeg meg til befalsskole i Norge for å gjøre jobben min, rett og slett. Og det jeg veldig glad for. Jeg har vært heldig som har sluppet å gå i strid. Jeg vet ikke hvor mye nytt jeg kunne gjøre for meg heller, men jeg har nå i hvert fall vært 2 år i Forsvaret, og jeg gikk befalsskolen i Kystartilleriet her ute på Oscarsborg, og var et år på Grøtsund fort i Tromsø etterpå, for å stoppe fiendtlig inntrengning fra nord. Stasjonssjef på Karlsøy radarstasjon. Jeg var ikke veldig fryktinngytende, tror jeg kanskje må si, men vi gjorde det så godt vi kunne. Det var ganske moro dessuten. For der oppe på Karlsøy så husker jeg den gangen i Tromsø, så var det, jeg mener det var et kommunalt avrusningstilbud som brukte en båt som et hestøy til rusmisbrukere og mente at de skulle sette dem til sjøs, og så skulle de kjøre ut for eksempel til Karlsøy for å gjøre kroppsarbeid der ute. Det viste seg jo at der ute på prestegården, den nedlagte prestegården på Karlsøy, så var det jo et hippie-kollektiv faktisk, så der ute rett ved foten av der hvor vi hadde radarstasjonen vår, så var jo Europas nordligste marihuana-plantasje, så det var og der var du. Og da kan du jo tenke deg at Hestøy hadde stor glede av å komme dit med alle rusmisbrukerne sine. Så jeg husker da vi kom ut første gang på øvelse, så husker jeg de heiste opp dødningehodeflagget, sjørøverflagget på prestegården, men etter hvert ble vi godt kjent og respekterte hverandre og hverandres ulike interesser, kan du si. Det kunne jo vært en norsk eksportvare nå for tiden, da, med tanke på verdiskaping. Verdens nordligste marihuana-plantasje kunne jo vært norsk. Turistattraksjon. Jeg vet ikke om den finnes fortsatt, jeg har ikke vært på inspeksjon der lenger, kan du si. Men det var en god tone. Harsjplanten har vaiet mellom de gamle gravstøttene. Ja. Mens vi der oppe geografisk sett, oppe i nord, bare sånn kort innom det, siden jeg tenker på det, du bekymret for Russland i forhold til Norge? Da jeg studerte på Handelshøyskolen i Bergen, så hadde jeg et fag som heter økonomisk historie, og jeg gikk til forkleinelse for Victor Norman og Agnar Sandmo og Jan Mosin og andre svært dyktige professorer på Handelshøyskolen, men den som gjorde aller mest inntrykk på meg var Torolv Rafto, som var min professor i økonomisk historie. Og det Rafto som i Rafto-stiftelsen, ikke sant? Som jo også deler ut fredspriser. Det gikk en stund et rykte om at Rafto ga fredsprisen først, og så fikk de Nobelprisen etterpå. Men gjennom Torolf så jobbet jeg menneskerettigheter, altså borgerlig innstilt ungdom fra 75 da jeg begynte på Handelshøyskolen og frem til 79 da jeg var ferdig. Hadde jo nesten et religiøst forhold til menneskerettigheter. Jeg husker da jeg ble sjefredaktør i Morgenbladet, så var Håkon Harket og jeg, Håkon var kulturredaktør, enige om at vår redaksjonelle plattform var å slåss for menneskerettighetene. Det høres rart ut i dag, men den gang var det ikke rart. Så gjennom Torolf så fikk jeg anledning til å møte statsleder på høyt nivå. Torolf var sentral i en bevegelse som kalte seg Karta 77, det var Havel,
Og den gang var jo veldig mye, og nå kommer jeg til Russland, av menneskerettighetstenkning handlet jo om frigjøring av Øst-Europa, Sentral-Europa, fjerning av jernteppet. Husk på at jernteppet falt jo egentlig ikke før Berlinmuren falt i 1989, ikke sant? Så jeg jo 10 år før det sånn cirka. Russisk leder het Brezhnev og Kosygin, og gjennom dette kontaktnettet da, så kom jeg i kontakt med en organisasjon som jeg tror var finansiert med jødiske penger, holdt til i Berlin, og ble rekruttert til å støtte russiske opposisjonelle. Så da gikk jeg et halvt år på kurs for å lære å bli kurier. Der lærte jeg å huske koder. Jeg lærte å riste av meg forfølgere. Jeg lærte meg å tåle tortur. Kunne jo litt om det, for jeg hadde jo befalsskolen i utgangspunktet. Wow, hvordan, på hvilken måte lærte du å tåle det? Og vi, psykologisk, det var ingen som trakk ut tennene, eller sånn. Får ikke piss på slutten av trening. Nei, så jeg måtte ikke gå for endetarmen for dette. Ingen av oss fikk lov til å ha mer enn 3 turer til Sovjet, som det het den gangen da. Da har jeg og min medforfatter Tom Solstad lansert boken Frykt og stillhet, jødiske stemmer i Norge etter 7. oktober. Denne boken får du tak i på nett hos Nordli eller Ark, og du får tak i den hos de fleste butikker rundt omkring i Norge, og hvis du ikke har den, så kan du be dem om å bestille den opp. Denne boken handler om nettopp tiden fra 7. oktober 2023 og frem til, i våre dager nå 2 år etterpå. Hvordan har dette vært for jødiske nordmenn her i landet? Hvordan har det vært å oppleve denne nettopp frykten og stillheten? Og frykten spiller jo på nettopp frykten for å bære jødiske symboler, som det jeg har på meg her, en davidsstjerne, eller kippa, eller snakke hebraisk seg imellom, eller bare rett og slett fortelle at man er jødisk. Den frykten for å avsløre at man har en jødisk identitet. Og stillheten handler om nettopp denne stillheten som veldig mange møtte, både i familierelasjoner, blant venner, kolleger, på arbeidsplasser rundt omkring, hvor mange jøder og israelere møtte en usynliggjøring, nettopp ved at man feier dette temaet under teppet, ikke vil ta i det, at man føler at man blir isolert, fordi det ikke lov til å stå opp og si at jeg støtter Israels forsvarskrig, eller jeg støtter at Israel har rett til å forsvare seg, eller rett til å eksistere, eller å si at jeg er sionist, eller at jeg er jødisk i det hele tatt. Så kjøp boka, ta en titt på den, og les den. Så jeg hadde 2 turer til Moskva, og en til Leningrad, som det het, og møtte 3 til 5 opposisjonelle russere nede i kjellere oppe på loft. Jeg satt med en norsk-russisk ordbok, og det jeg hadde med var egentlig koder. Jeg visste jo ikke hva det var jeg sa, men jeg måtte huske noen koder som var kuriervirksomhet. Jeg hadde med massevis av dollar. Jeg lærte å skjule dollar på kroppen, og jeg hadde med masse medisiner som de trengte. Så kampen mot autoritære regimer har vært sentralt for meg. Når jeg forteller mine barn dette, så bare ler de. Det gjør ikke noe inntrykk på dem i det hele tatt, for det er så lenge siden, ikke sant? Men i perioden 75 til 79 så var dette ganske tett innpå oss fortsatt, og jernteppet hadde ikke falt, og Russland var, jeg vil si da som nå, en svært autoritært samfunn. Så jeg har ingen romantiske forestillinger om Putin, bare så det er sagt, og støtter Ukraina helhjertet. Rett og slett med utgangspunkt i kampen for frihet. Altså jeg oppfatter meg selv som et veldig vestlig menneske. Jeg er voldsomt opptatt av å forsvare det liberale demokratiet, rettsstaten og ytringsfriheten. Jeg kan ikke tenke meg et liv uten frihet. Jeg er voldsomt opptatt av jeg mener det burde være Norge er jo i ferd med å bli sosialistisk. Altså under Støre 1 så mener jeg at Norge tok klare skritt i retning av sosialisme. Og hvis man trekker frem Rawls, da, den amerikanske filosofen, så er det jo 2 dimensjoner som er veldig viktige. Det ene er hvor mye frihet må man oppgi for å kunne leve i et samfunn? For jeg innser at man ikke kan, det må være frihet til ansvar, da, for å si det litt forenklet. Og på den annen side, hvor mye frihet må samfunnet akseptere at enkeltmennesker får, sånn at enkeltmennesker kan få den suksessen som holder samfunnet oppe. Og dette er jo selvfølgelig en evig balansegang, og jeg mener at vi i Norge har tatt fullstendig overbalanse i feil retning. I går flyttet pinadø Øystein Spetalen ut også. Ja.
Ja, vi må komme til alt det der også. Men bare mens vi var inne på Russland, hva er du bekymret for Russland rent sånn militært i forhold til Norge fremover? Nei, husk på at russisk bruttonasjonalprodukt er vel noe sånt som 1/9 av USAs, altså det er jo ikke en økonomisk stormakt, men de har noen kort, de har olje og råvareressurser. Russland kommer ikke til å invadere Norge, så jeg er ikke redd for dem på den måten. Men jeg ser jo at Putin er villig til å fortelle skrøner og løgnhistorier for å ta til seg territorium. For det er jo det han gjør i Ukraina. Og han forteller en historie om Ukraina som det overhodet ikke er dekning for. Det er ikke hans territorium. Altså Moskva ble på en måte en bystat i sånn 1550 eller noe sånt nå. Tvert imot, det er jo impulser fra nord og syd som har definert Ukraina, altså nord på grunn av vikingene, oss, holdt jeg på å si, og sydfra med jødene. Zelenskyj er jo jøde, så det er jo dette spenningsfeltet at Kiev har vokst frem som en stormakt, så det har jo ingenting med Putin å gjøre. Men han vil gjerne ha sjeldne jordarter i Donetsk og så videre, og bølle med dette landet, som var en del av Sovjetunionen. De andre baltiske statene, tror du det er risiko for dem? At de tar Ukraina først, og så går videre Nei, til... Nei, jeg er ikke redd for det, men jeg er med denne type autoritære ledere, så mener jo jeg at Vesten, først under Obama, han startet pøbelaktivitetene sine tilbake i 2007, Georgia, ikke sant? Så var det Krimhalvøya i 2014, og så var det da invasjonen av Ukraina, var det i 2022? Var det 21? Ja, en av de, jeg er ikke sikker. Ja, nei, var rett etter COVID i hvert fall. Ja, nettopp. Så denne type mennesker forstår bare en ting, og det er, som mine barnebarn i London sier, you have to give him the middle finger. Og det jeg synes det er 7-8 år gamle, du må gi midtfingeren, lange mann, for hvis ikke fortsetter det å tilta seg, og det er jo det som har skjedd her, man ga etter alt for lenge. Og så kan du si at dette er litt, nå høres jeg kanskje litt ut som Netanyahu, og det liker jeg ikke helt, men det er noe med at ting må ha konsekvens, ikke sant? Det er jo forskjellige typer språk man snakker. Nettopp. Etter hvert kommer vi jo inn på Midtøsten også, men der også er det jo et helt annet type sett med kommunikasjonsregler, med hva slags språk man bruker i forhold til her oppe i Norden og Skandinavia, ikke sant? Du må ha et avskrekkende språk. Styrke, det er sånn... utsagnet som man sier peace through strength, ikke sant? Men om å hele tiden projisere styrke, og det er vi ikke vant til her i Skandinavia. Her har vi jo en ydmykhetskultur, ikke sant? Det er en dyd å si unnskyld og gå i seg selv og si jeg tok feil, du hadde rett, mens der blir jo det sett på helt motsatt, det blir sett på som en svakhet. Så jeg husker jeg jobbet som rådgiver for Procter & Gamble, det er et svært amerikansk fast-moving consumer goods markedsføringsselskap, og da hadde vi en samling i London hvor markedsdirektøren i Procter & Gamble, et amerikansk selskap som sagt, gikk gjennom ulike verdisyn i ulike deler av verden, og i de deler av verden hvor man hadde et mer maskulin tilnærming til problemstillingen, de var malt blå, og Skandinavia var blodrødt. Det var det mest feminine området. Sånn som bien. Det er lenge siden dette nå, altså 90-tallet tenker jeg, men jeg måtte nesten le. Det var det rødeste området i verden. Det var liksom... Jeg vet ikke om det er noe annerledes nå. Nei. Og jeg leste en morsom undersøkelse for et halvt års tid siden som drøftet polarisering i OECD-området, og der var jo kanskje USA, amerikansk høyreside, lengst til høyre i OECD-området, mens norsk venstreside var sumpvenstre og lengst til venstre. Altså man har på en måte helt mistet realitetstilnærmingen. Og det er jo... Hvorfor har det blitt sånn? Det synes jeg er et godt spørsmål, men jeg tenker at det ble sånn fordi vi etter hvert fikk to partier som kalte seg styringspartier, og som i bunn og grunn var ganske enige. Men, altså Høyre og Arbeiderpartiet. La meg... Altså, jeg er som sagt et veldig vestlig menneske, og jeg tenker det spørsmålet de stiller, det handler, vil jeg stilt på en annen måte da, hvis jeg skulle vært programleder i denne samtalen. Hvordan klarte Vesten å gi fra seg sitt hegemoni? Hvordan klarte vi å bli
hvordan klarte de å mobbe fra oss selvtilliten vår? Det synes jeg helt pussig. Og for deg som jo har Midtøsten som en rød tråd i dine podcaster, så husker jeg så godt 10. juni 1967. Husker du hva som skjedde da? Ja, altså seksdagerskrigen. Da var den slutt. Og jeg husker min gamle far spratt en flaske champagne, for han mente at israelerne hadde satt ned foten og ville ikke la seg mobbe av omgivelsene. Da hadde jo israelerne tatt Sinai fra Egypt, og de hadde tatt Vestbredden fra Jordan, og de hadde tatt Golanhøyden fra Syria. Og det var veldig god stemning hjemme hos oss. Dette høres jo litt abnormt ut, men det var det faktisk. Yom Kippur var i 73 var vel det. Det var jo en nedtur sånn sett. Men poenget mitt er at det Israel vi så i 67, det er et veldig annet Israel enn det Israel vi ser i dag, sånn som jeg ser det. På hvilken måte? Fordi den etniske sammensetningen av befolkningen i løpet av disse la meg si 50 pluss årene har endret seg mye. I dag bor det 9,6 millioner mennesker i Israel. Cirka 55% av dem har kulturbakgrunn fra samfunn med en helt annen demokratiforståelse enn den vi har. Og i tillegg kommer ca. 1,3 innvandrede jøder fra Sovjet. Jo, for det har vært exodus i mange områder over tid. Og dermed har du altså rundt 60% av innbyggerne i Israel som jeg hevder har en helt annen demokratiforståelse enn den vi sitter på. Dermed blir det også mye vanskeligere for oss å forstå Israel. Det var egentlig det jeg skulle frem til. Og ikke minst 20% arabere i Israel. Ja, jeg har holdt meg unna av rase og regionen her, som du hører. Jeg har snakket om demokratiforståelse, men det er helt riktig at det er realiteten. Og dermed har ikke Israel bare en fight gående med Hamas etter 7. oktober på Gazastrippen, 7. oktober 2023. De har masse strid i hele området. Mye av motstanden er jo finansiert av Iran, Hizbollah, Houthine, ikke sant? Så det er 6-7 ulike fiender her, så den historiefortellingen som Hamas har klart å få aksept for i Vesten, er jo feil. På mange områder veldig feil. Ja, fortell. Og nå er jo det er jo dette jeg har sagt til deg, at jeg er på tynn is, for jeg er ikke god nok på disse, så jeg har bare forsøkt å tilta meg en forståelse. Og man skal jo ikke undervurdere hva som følelser i politikk og følelser i stormaktsspill heller, men jeg nevnte 10. juni 1967 for deg, og det var et helt annet Israel enn det Israel vi ser i dag. Det var et Israel som vi i Vesten, inklusive en samlet norsk politisk ledelse, husk på Arbeiderpartiet og Golda Meir og Arbeiderpartiet i Israel jobbet jo veldig, veldig tett sammen. Det var jo dette som var fundamentet og forutsetningen for at man kunne lage noe Oslo-avtale. En avtale jeg for øvrig aldri har trådt på. Det er lett å si nå selvfølgelig, men jeg kunne aldri skjønne at det kunne holde, og det gjorde jo ikke heller. Fordi tanken om en egen palestinsk stat var en illusjon, rett og slett. Det mener jeg det er fortsatt, men kanskje mindre av en illusjon nå. Kanskje med Trump der. Det er jo interessant med Trump oppi dette også, fordi det er jo, han er ikke min mann. Bare sånn at det er sagt. Men det er ikke alt han gjør hele tiden som er gærent. Så du kan si, også han treffer jo 1 av 10 ganger. Og det er ingen andre, tror jeg, som kunne klart å få til den våpenhvileavtalen som ble kanskje nettopp på grunn av personligheten hans, at han har så megaloman og store tanker om seg selv. Og svigersønnen Kushner sannsynligvis, og ganske grundig arbeid som er gjort inn mot Qatar, Saudi-Arabia, altså mot araberlandene, som spiller en helt sentral rolle her. Og det tenker jeg at det er så viktig, tenker jeg, i Norge å kunne ha et større uenighetsfellesskap om dette her, og ikke bare liksom stemple ned folk og kansellere dem fordi man sier jeg støtter det Trump gjorde i en ting, og så skal det liksom bli slått ned og dømmes nord og ned. Fordi verden er blitt mer komplisert. Fordi det er ikke én rettsorden som gjelder lenger. Ikke sant? Så jeg husker for noen uker siden så sa Tony Blair, som også er en del av dette spillet i Midtøsten, at konvensjonell politikk har vært konvensjonell for lenge, og skal politikk lykkes i fremtiden, så må konvensjonell politikk bli mer
ukonvensjonell Og nyansert. og nyansert. Og det selvfølgelig for oss som har blitt ganske intellektuelt late, og for partier som Høyre og Arbeiderpartiet, som jeg mener har gått i koma for lenge siden, har ikke laget ny politikk på lang, lang tid, så dette sikkert anstrengende. Og så altså Kirsti Bergstø klart å se sitt snitt til å komme innimellom der og prøve å bruke dette, både oljefondet og Midtøsten, som et politisk kort. Jeg sier Kirsti Bergstø, hvis du hører på nå, så du velkommen til å komme hit og fortelle din side av historien. Ja, skal vi snakke sammen om det, tror du? Hun og jeg, og du? Ja, det hadde vært gøy. Sitte her sammen, gjerne det. Vi ville blitt litt av et leven. Åpen invitasjon til Bergstø til å komme hit. Ja, men jeg mener, det hadde vært kjempegøy. Så, men jeg synes altså, på grunn av utviklingen i Israel, så synes jeg det har vært stadig vanskeligere å forstå Israel, og særlig under den siste regjeringen til Netanyahu, synes jeg det har vært vanskelig. Så den 8. oktober 2023 så ringte jeg min gode venn Ervin Kohn, og vi har vært nære venner i mange tiår. Ervin har ledet det mosaiske trossamfunn i en årrekke, som du kanskje vet, og spurte Ervin hva han tenkte. Og så fortalte han hva han tenkte, og så sa han, hva tenker du om dette? Har du tenkt å engasjere deg? Så sa jeg til Ervin at jeg tør ikke. Og det har jeg holdt. Det løftet har jeg holdt. Og grunnen til at jeg ikke tør dels, som jeg har sagt til deg mange ganger, at jeg synes bildet i Midtøsten veldig bråget, men først og fremst fordi jeg tenker med Netanyahu-regjeringen i Israel, så mener jeg å se forbrytelser i alle leire. Og da det vanskelig for meg å gå inn og engasjere meg på en side. Men samtidig kan man si, altså, motargumentet der blir jo da at Israel mer enn en regjering, ikke sant? Israel mye mer enn Netanyahu, Israel mye mer enn den til enhver tid sittende statsminister. Det jeg helt enig med deg i, men det var derfor jeg nevnte demokratiforståelsen som har endret seg i sted også, og den har fjernet seg, den israelske majoritetens demokratiforståelse har fjernet seg fra min demokratiforståelse, og da blir det vanskeligere for meg å støtte det som foregår. Det tror jeg min enkle forklaring. Du kan si at du, på den ene side så har du den jødiske staten, og på den andre side så har du staten Israel. Og den siste kjenner jeg på en måte igjen, men de som slåss for den jødiske staten kjenner jeg ikke lenger igjen. På hvilken måte? For jeg tenker at det blitt ganske ortodokst, og jeg vet godt hvem som startet helvete den 7. oktober, men det noe med mangel på forholdsmessighet på Gaza som gjør at jeg orker ikke å røre dette. Altså, jeg synes bare det helt forskjellig. Det også blitt veldig betent i Norge, og det på en måte nesten en separat debatt. Men det har jeg aldri latt meg skremme av, vet du. Du har ikke det? Nei, i andre sammenhenger har jeg aldri latt meg skremme av det. Så dette handler om min egen anstendighet, i hvilken grad den speiles hos dem jeg eventuelt skulle støtte. Og det synes jeg ikke skjer med Netanyahus regjering og hans ortodokse alliansepartnere. La oss gå inn på det, fordi det også... Men nå møter jeg veggen veldig fort. Ja, jeg også. Men jeg synes det interessant å snakke om, fordi samtidig så det jo ikke egentlig en fotballmatch heller. Man må ikke liksom, jeg på den siden eller den siden. Man kan også være på bare humanismens side, menneskenes side, de sivile side, på begge sider. Men det synes jeg ikke så lett i dette tilfellet. Nei, det det ikke. Det sier ikke det lett. Ikke sant? Det derfor jeg heller ikke har engasjert meg. Jeg synes dette ekstremt trist og ekstremt vanskelig. Men det jeg har lyst til å si her og lufte jo at mange ser på dette i Norge som en topartssituasjon, at du har Israel, og så har du palestinske sivile, eller / Hamas. Ja, men det gjør ikke jeg, som jeg sa i sted. Nei, bare lufte det for seerne også. For meg det mange fronter. Ja, ikke sant, det mange fronter, men også 3 parter, og Israel har jo stått hele tiden, vært tydelig på at vi kjemper mot Hamas, ikke sant? Og dessverre så kjemper jo de en veldig asymmetrisk krig, der hvor du har en part som ønsker å følge folkeretten, og så har du en annen part som ønsker å bryte den så mye som mulig med at så mange sivile som mulig gjerne skal dø, fordi det bidrar til å demonisere Israel i Vesten, i mediene, i folks øyne. Så de har jo ikke noe imot at sivile dør. De sender gjerne sivile ut i kryssilden, fordi de gleder seg mer over døden enn over livet, som de sier selv. La meg fortelle deg litt om min families historie, for det kan være litt relevant oppi dette. Ja. For min familie har en opprinnelse i jødedommen. Vi var jøder helt til vi ble kastet ut fra Iberia av Isabel og Ferdinand i 1493 i Granada.
ikke sant? Først kalte man det maurerne, og så kalte man det jødene, og jøder var ikke velkommen på Iberia, og ikke velkommen i Frankrike. Så da reiste vi til Nederland for å finne nytt fotfeste. På det tidspunktet så hadde vi dårlig erfaring med dette er testet genetisk, så vi har sendt tester, og det er verifisert, dette. Er det sefardisk jøder, eller var det ashkenazi? Så godt kan jeg ikke svare. Nei. Men vi kom da til Nederlandene, og så ville jo skjebne ja, og da hadde vi dårlig erfaring med å være jøder, så vi konverterte. Jeg trodde lenge vi hadde konvertert til protestantismen og til Luther, men vi ble kalvinister. Calvin var sterk i Nederlandene, som det ble kalt. Men kristne, som du forstår. Så hadde det seg slik at spanskekongen invaderte Nederland, så da kom jo jævelen etter oss. Han som hadde kastet oss ut i 1493. Så altså, i familien så har vi forståelse for at verden ikke er et trygt sted. Det var egentlig bare det jeg skulle si til deg. Veldig interessant. Da. Er dette på morssiden eller farssiden? Nei, Gelmeiden er farssiden. Det er farssiden, ja. Så i Nederland så hadde de vært kjempeflinke, ikke sant? Altså, dette tenker jeg er verdier som vi i vår familie har dyrket senere også. Vi har dyrket sparsommelighet, vi har forstått verdien av å ha penger, og vi har forstått verdien av å ha kunnskap. Penger for trygghet, og kunnskap, for det er det eneste du kan ta med deg når du blir jaget, ikke sant? Så det er en del sånne kulturtrekk da, som jeg mener jeg kan kjenne igjen når jeg diskuterer med Ervin, for eksempel, hva man står for, og hva disse verdiene egentlig innebærer. Så det gikk bra med familien da den kom til Nederland. De ble skipsredere, de bodde i byen Genemauda, altså Gelmeiden, ikke så langt fra Groningen, nord i Nederland, og der tjente de pengene sine på å importere eik fra Sørlandet i Norge til å bygge diker i Amsterdam og Nederland. Det er jo ganske mye av det nederlandske territoriet som er under vann, egentlig, ikke sant? Og det tjente de masse penger på. Men så kom spanskekongen som sagt og tok over territoriet, og det skar seg enda en gang mellom min forfar, Gjert Adrians van Gelmeiden som han het, og spanskekongen. Og sagnet sier at min forfar kom i skade for å drepe en av spanskekongens lakeier i en duell, og ble landsforvist. Og dette var jo på samme tiden som andre nederlendere ble landsforvist, og ble flyvende hollendere, reiste til Indonesia som en del av det Ostindiske kompaniet, eller til Sydafrika og ble boere. Men vi reiste altså til Bergen, fordi vi hadde jo kontakter i Norge, for vi hadde jo slått oss opp på trelasthandel med Norge, og ble borgere i Bergen i 1660. Så vi feiret 350-årsjubileet vårt i Bergen i 2010. Så jeg jeg er selvfølgelig norsk, fra en norsk familie, som du forstår, vært norsk familie fra 1660, men jeg har forståelse for at verden er et vanskelig sted, ikke sant? Og jeg har også en ganske vital familiegren som bor i Istanbul. Min farfars fetter, han het også Hans, vi har ikke så mye fantasi i familien vår, vi kaller dem det samme alle sammen, Hans og Jan og Knut, etter stort sett hele gjengen. Og min farfars fetter Hans reiste sammen med sin bror, sånn i 1870-1880, tenker jeg, til Novorossisk, altså ved Azovhavet, en stor havn, og slo seg på trelasthandel og ble steinrike. Og dette funket jævlig fint helt frem til 1917, men da var det noen tumulter, og kommunistene tok datsjaen hans på Krimhalvøya, og selv flyttet han til Bulgaria, som ble kommunistisk i 1924. Og da satte han seg ned med sin kone, hun var gresk-ortodoks, og sa, hva gjør vi nå? Hun hadde lyst til å bli boende i dette fantastiske området i verden, og Hans Gelmeiden hadde lyst til å reise tilbake til Norge. Men det var barn på gang, og løsningen ble Istanbul, som en kompromiss. Og en del av kompromisset, det synes jeg er ganske morsomt faktisk, for en del av kompromisset da var at denne vakre gresk-ortodokse kvinnen forpliktet seg til å reise til Bergen for å føde alle sine barn, sånn at de hadde dobbelt statsborgerskap, siden denne regionen er så utrygg, ikke sant?
Og denne tradisjonen har pågått helt frem til i dag. Så det 2-3 generasjoner av vår tyrkiske familie som er født, ja, det sant, som er født i Bergen. Tradisjonen har nå stoppet hos et av barna, fordi han giftet seg med en svensk kone, og da hun fikk beskjed av Mater Familia, altså i Istanbul, at hun måtte reise til Bergen for å føde sin barn, så syntes den svenske kvinnen at det var litt overdrevent. Ja. Så hun ville ikke det. Interessant, da. Men det morsomt å se. Altså, dette her jo på en måte, det jo verdens vugge vi snakker om her, ikke sant? Og hvordan man finner løsninger eller ikke finner løsninger. Altså, Vera, Mater Familias, som jeg kalte henne i sted, giftet seg med en veldig, veldig flott kar fra Istanbul som heter Bülent Bulgurlu. Og da sa gamle Hans Grønmeien at du skal få min datter på en betingelse, at du lærer deg norsk, og at du studerer i Norge. Så han sivilingeniør fra NTH i gamle dager. Det altså, synes jeg. Og ble kanskje den mest kjente tyrkiske næringslivslederen på et tidspunkt, ledet noe som het Kortsgruppen, som det største private selskapet i Tyrkia. Wow. Jeg sier dette fordi jeg sitter ikke for meg selv i Oslo og har forestillinger. Altså, vi er masse i området, jeg prøver å lese meg opp, men jeg synes det vanskelig, og jeg synes det vanskelig å ta klart parti med dagens israelske regjering. Ja. For det det handler om, ikke det israelske folket, men med dagens israelske regjering, så sliter jeg, klarer jeg ikke å sympatisere. Ja. Bare litt tilbake til, fordi du nevnte jødiske opphav. Har du sett på deg selv som jødisk, eller med jødiske opphav, eller har det vært en del av identiteten din? Liksom? Unnskyld, jeg har jo en mor også. Og det jo lenge siden. Men jeg merker verdiene på disse områdene jeg nettopp nevnte, med kunnskap, med betydningen å være uavhengig, å være frihetssøkende, intellektuelt nysgjerrig. I begynnelsen var ordet, ikke sant? I begynnelsen var ordet. Glem ikke det. Så det disse tingene jeg merker det på. Men hvordan gikk det med familien din da i Bergen under krigen? Ble de sett på som jødiske? Da bodde vi ikke vår del i Bergen lenger. Nei. Men vi har en familiefraksjon i Bergen, naturligvis, men vår familie hadde flyttet med makten til Oslo. Ja. Og min oldefar var professor i astronomi og bodde på observatoriet på Solli plass i 40 år. Så ingen som så på, altså tyskerne så ikke på dem som jødiske? Eller nei, altså, da var det jo veldig mange de måtte ha jaget. Ja. Det var i 1660, og lenge før, vi konverterte jo i Nederland allerede. Jeg vet ikke helt årstall for konverteringen. Men det var jo mange som prøvde på det, så min familie også prøvde å skrive på disse her skjemaene for jøder, så skrev de jo liksom katolikk og sånn, fordi de tenkte at det var det de var ute etter. Ja, det var fristende selvfølgelig, ikke sant? Men da var dere jøder fortsatt. Ja, altså de var jo jødisk av blod, ikke sant? Det var det de var oppsatt av. Men kanskje, altså hvis vi ble jaget i 1493, kanskje vi ble kristne kalvinister i 1550 da. Ikke sant? Så det begynner å bli lenge siden da. Ja. Mye å ta tak i der, vi kan gå mange forskjellige retninger. La oss gå tilbake til Israel. Hvordan opplevde du, eller hva følte du etter 7. oktober? Hvordan så du på det? Hva tenkte du rundt det som skjedde da? Jeg tenkte først og fremst at først prøvde jeg å finne ut hvorfor Hamas hadde gjort denne kjempetabben. Og da leste jeg vel, jeg har et gaveabonnement på New York Times, og jeg lurer på om ikke det var de som skrev at Hamas og Gaza ikke var nevnt i Abraham Accords, og at det kunne ha motivert Hamas til å minne om sin eksistens. Sannsynligvis finansiert og forberedt fra Iran, og jeg tenkte at dette den største tabben de har gjort i hele sitt liv. For det bør ikke være noen spåmann for å forstå at Gaza-stripen ville bli utradert. Det jo ikke noe øye, her det øye for øye, tann for tann, for å si det sånn. Og sånn har det alltid vært. Så jeg var ikke noe overrasket over reaksjonene her. Så det lå an til å bli blodbad, og det ble blodbad. Og det ble akkurat like jævlig som jeg hadde forutsett den 8. oktober da jeg diskuterte med Ervin om jeg skulle engasjere meg på noen som helst måte. Og jeg har egentlig vært veldig glad hele tiden for at jeg ikke har engasjert meg. Det derfor jeg har takket nei til å komme til deg ved en rekke anledninger også. Jeg synes det vanskelig. Men jeg skjønner det. Det vanskelig. Jeg lurer på om det også var en del av strategien, at det skulle nettopp bli et blodbad. Sannsynligvis av iranernes strategi. Nettopp. Men hva Hamas har tenkt rundt dette, det synes jeg litt vanskeligere å gjette på. Ja, men det det. For det var en operasjon som gikk forferdelig feil også. De hadde jo ikke egentlig tenkt å drepe
la meg si, 900 festivaldeltakere. Det var vel ikke det som lå i kortene. Det vanskelig å si, ikke sant? Fordi jeg har jo også satt meg veldig mye inn i det der, ikke sant? Og jeg også har tenkt, det mange forskjellige måter å forstå, eller forsøke å forstå det der på. En ting nettopp det du sier der med at Hamas ville være på kartet. Det mange som sier, liksom, har den analysen, Cecilie Hellestveit, som jeg har hatt der mange ganger, sier også det, at dette var måten Hamas ville på kartet igjen. Så jeg har hørt helt andre ting, at det handler egentlig ikke om landområder eller politikk å gjøre det helt tatt. Dette handler om islamistisk jihad, om å utrydde Israel, utrydde alle jødene, sende dem på sjøen, sånn som de sier selv, med from the river to the sea. Vi ønsker ikke noe jøder i området. Det har ikke noe med det i det hele tatt å gjøre. Det er mer en vestlig måte å fortolke det på, sånn at vi forstår det i vår forståelsesramme som vi er vant til, at det er lettere hvis det er mer logisk at det handler om politikk og landområder og Oslo-avtaler og strid, ikke sant? At det blir en mer sånn, det blir mer spiselig for oss, og at dette her egentlig Hamas sin versjon, som de publiserer, som de sender ut til oss i Vesten, og for å si at dette her det handler om, dette her vår måte å komme på kartet, mens egentlig internt så handler det om islamistisk jihad. Da. Og det kan godt være, og det er jo når vi kommer ned i purra her, at min kunnskap ikke stekker til. Ja, jeg også. Hei, kjære lyttere og seere, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden mottar ikke noe statsstøtte eller pressestøtte, men hvis du har lyst til å hjelpe til og bidra til dette arbeidet med å belyse andre perspektiver enn det som kommer frem i riksmediene, og du har lyst til å støtte arbeidet med dette her videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til vips nummer 82 32 78. Jeg setter veldig stor pris på hvert beløp som du har lyst til å gi, og det betyr mye for videre produksjon av denne podcasten. Tusen takk. Og Cecilie Hellestveit vet uendelig mye mer om dette og har en helt annen forståelse av folkerett enn det jeg har hørt som siviløkonom fra Norges handelshøyskole. Men det vi kan snakke om egentlig i Norge, fordi hvordan synes du dette her har blitt i Norge som følge av ringvirkningene av 7. oktober? Da, som har skjedd? Jeg synes det som er fascinerende, er jo å se hvordan Hamas har vunnet kommunikasjonskrigen. Ja. Og det var en kanadisk, jødisk journalist som het Friedman som gjorde et veldig spennende intervju i danske Weekend-avisen for, la meg si en måneds tid siden. Han hadde skrevet et par essays om dette, tror jeg det var tilbake i 2014, men ble intervjuet nå. Og han kaller jo historien om Israel, Palestina og Midtøsten for verdens viktigste historie. Ikke fordi den nødvendigvis er det, men fordi vi har gjort den til det. Fordi den engasjerer hele veien, fordi det er verdens vugge, fordi etter jødeutryddelsene så hadde jo jødene etter annen verdenskrig også et naturligvis moralsk overtak. Så han forteller hvor vanskelig, han har også vært journalist i Associated Press, hvor vanskelig det har vært å dekke uenighetene, hvor vanskelig det har vært å dekke krigen, og hvor helt umulig det har vært å dekke det som nå har skjedd på Gaza, som jo har vært avstengt for journalister i stor grad. Journalister har ikke fått reise inn. De har fått lov til å stå i grensen med disse pressevestene sine og sjekke seg, unnskyld uttrykket. Det har vært Amnesty og Leger uten grenser som har blitt hovedkilder, og det er jo politiserte NGO-er. Så den kritiske journalistikken er blitt borte, og man er blitt fôret av Hamas, og Hamas har langt på vei vunnet mediekrigen med å vise forferdelige bilder av skadede barn, lik, bombede ruiner. Altså det er helt forskrekkelig, ikke sant? Og alt dette her er lov, men resultatet er jo blitt en ganske ensidig dekning. For meg var det jo et foreløpig bunnpunkt etter at våpenhvileavtalen ble inngått med Wola Smal, som hadde en reportasje på Dagsrevyen, tror jeg det var, hvor Hamas henrettet mennesker på Gazastripen. Og Wola Smals kommentar var noe sånt som at det var viktig for Hamas å vise at fortsatt hersket lov og orden.
på Gazastripen, og jeg tenkte, lov og orden, det som hersker jo terrorisme. Det jo ren terror. Hvordan kan du si det, fremstille det på denne måten, Wolasmal, oppriktig talt? Ja, jeg har vært veldig kritisk til Wolasmal, ikke minst et annet eksempel da han på selve toårsdagen for 7. oktober, markering da sto han i Tel Aviv foran masse sørgende mennesker, og sa da, sitat på Dagsrevyen, at 7. oktober var jo den dagen da, sitat, 3000 krigere klarte det umulige, sitat slutt. Og da tenker jeg bare den fremstillingen av hva det der var, altså det jo en positiv ordlyd. Krigere, ikke terrorister, de var krigere. De klarte det umulige, ikke sant? Det en positiv ordklang. Min fars første kone, hun giftet seg i sitt andre ekteskap med general Odd Bull, og general Odd Bull var FNs utsending til Midtøsten, og jeg husker vi var alle venner og vel forlikt, så vi møttes fortsatt. Min far møtte sin ekskone og sin nåværende kone og med barn etc. Og jeg husker et juleselskap. La meg si at vi i 1970 eller noe sånt nå da. Så husker jeg general Odd Bull sa at det interessant, han var arbeiderpartimann, det interessant å se at nesten alle nordmenn som sendes til Israel og Midtøsten reiser ned som Israel-venner, og nesten alle kommer hjem som Palestina til lenger. Og det lenge siden også. Og han hadde jo bodd der da. Når var dette da? Det det jeg sier, jeg tror, la meg si at det var sånn på 70-tallet en eller annen gang da. For jeg husker jeg var før jeg begynte å studere i hvert fall. For dette har jeg lyst til å prate om også, hva skjedde egentlig? For Norge var jo veldig sånn Israel-vennlig fra 50-tallet av, og vi var veldig positive, og folk dro ned på kibbutzer, og Israel var det sosialistiske prosjektet, og dette var fantastisk, og vi heiet. Skyver i natten, altså det. Ja, og så snudde det over natten da, etter seksdagerskrigen. Hva skjedde egentlig? Hvordan gikk vi fra sånn helt fullstendig elskforhold til et hatforhold? Ja, altså det var jeg jo inne på i sted, og med gjennomgangen av Israel og endringen av demokratiforståelse i Israel blant menneskene som bor i Israel. Jeg tror det ett element i dette i hvert fall, at de har vandret bort fra de demokratiske idealene vi kanskje har i Vesten og i Norge da. Jeg nevnte jo Rafto i sted, og jeg husker vi hadde blant annet 14 dagers reise rundt omkring i Egypt sammen, ikke bare han og jeg, men vi var en studentgruppe på 20 stykker, tenker jeg. Møtte Al-Ahram og var ved Suez, og dette var altså la meg si at vi var i 1977 eller noe sånt da. Så tok vi Khartoum-ekspressen fra Alexandria, og vi gikk av i Aswan, altså ved dammen, og satt en fantastisk natt på toppen av taket altså toget på Khartoum-ekspressen, og diskuterte politikk og snakket med egyptere. Og da husker jeg Torolf Rafto sa til oss i studentgruppen at for å forstå Midtøsten, nå kan jo ikke Rafto lenger bekrefte den uttalelsen, for han jo død, men han sa at for å forstå Midtøsten og for å forstå konflikten i Israel-Palestina, så må dere forstå at palestinerne arabernes jøder. Det ingen som liker dem. De har ikke støtte noe sted, og det gjorde et voldsomt inntrykk på meg. Stemmer det. Ja. Du kan si at det en grense som mange har glemt i Norge under denne krigen som har vært, da, har jo vært Egypts enorme grense til Gaza. Og det har ikke vært noe offentlig sånn ordskifte og lagt press på nå må Egypt slippe inn palestinerne. Det har hele tiden vært det fokuset på Israel må slippe inn palestinere og redde dem fra krigen, men hvorfor har man ikke gjort det, og hvorfor det ingen som problematiserer at Egypt ønsker ingen palestinere inn i sitt land? Men det jo heller ikke, jeg sitter jo her med denne boken jeg fikk av min svigermor til jul, som heter 10 myter om Israel, forfatteren heter Ilan Pappe. Han drøfter ulike myter, og en av mytene han drøfter jo troen på at Israel var et folketomt område etter at man fikk landet i 1948, men det jo heller ikke tilfellet. Det var jo 750 000 palestinske flyktninger som ble omplassert, ikke sant? Altså, det mange ting vi ikke vet da. Men der glemmer man også, bare skyte inn, der glemmer man alle de 900 000 jødene som også ble kastet ut av arabiske land samtidig, fordi de ikke ble ønsket der. Så man kan jo nesten spørre seg hvor god idé det var å ta et landområde og si at vær så god, her skal dere få det tilbake igjen. Altså, lar dette seg gjøre? Det mulig å få til noe her? Og det nå jeg kommer til kort. Ja, men da vil jeg bare også nyansere med, fordi det mange som går rundt i Norge
som tror at Israel en sånn der gavepakke som ble gitt av FN i 1947. Så her, vær så god, vi syns så synd på dere etter krigen, og nå må jødene få sitt eget land. Ja, nei, men bosetningene begynte jo på 1870, 1880, 1890. Det hadde vært i gang veldig lenge. Ja, jeg vil bare si at fordi det mange som tror at liksom FN opprettet Israel og ga... Ja, nei, det tror jeg ikke det hele tatt. Jeg tror Balfour-avtalen sentral. Jeg tror brittenes kamp under første verdenskrig mot ottomanske riket sentral i dette. Jeg tror det er mange politisk selvrettferdig tenkning som ligger bak dette, men det at det har gått feil gjennom 100 år og i mange prosesser, det gjør jo ikke situasjonen lettere. Nei, det komplisert uansett, men det bare at så mange går rundt og tror at FN opprettet Israel, og det jo ikke tilfellet. FN, de forsøkte med en sånn delingsresolusjon, men den ble jo ikke akseptert av den arabiske delen. Israel ville jo akseptere den, men det ble jo til at 14. mai 1948 så opprettet jo Israel erklærte sin egen stat som følge av, og der synes jeg mange flere, også lytterne og alle jeg kjenner, oppfordrer jeg til å sette seg inn i Sanremo-resolutionen, og hvordan den egentlig danner det rettslige grunnlaget for Israel. Når ble den? Den kjenner jeg ikke. 1920, omtrent, jeg husker ikke helt selve datoen. Ok, bare noen år etter Balfour-avtalen. Ja, den bygger jo på det, og Paris-avtalen og Balfour-deklarasjonen. Den bygger jo på den, og der har man, ikke sant, de allierte statene sier at Israel skal eksistere, og der starter det rettslige grunnlaget som man legger til grunn nå, som de la til grunn da i 14. mai 1948. Men kan ikke jeg få stille, for du kan så mye mer om dette enn meg, kan ikke jeg få stille deg noen spørsmål? For når jeg går i podcaster det fordi jeg synes det ganske morsomt, og det morsomste å lære selv. Ja, det synes jeg også. Det ligger vel i kortene at neste valg da, i Israel hvis jeg husker riktig, i november 2026. Ja, det blir vel noe sånt. Og så blir det sikkert skrevet ut et nyvalg før den tid. Hva tror du skjer i det valget? Det veldig vanskelig å si. Der mange forskjellige tanker. Jeg lurer på om faktisk Netanyahu kan bli valgt på nytt, fordi de har et helt annet syn på Netanyahu i Israel enn vi har i Norge. Ja, det utvilsomt. Ikke sant? Og fordi mange tenker at han har gjort jobben etter 7. oktober 23, eller? Ja, og jeg ikke sikker på om noen annen statsminister ville gjort det på noen annen måte, ikke sant? Vi veldig raske til å kritisere Netanyahu i Norge, og i Israel, vil jeg si, fordi du kan si at Israel jo veldig sterkt demokrati på den måten at dagen etter 7. oktober så skriver de jo kritisk om Netanyahu i Haaretz i Israel. Jeg tror ikke man hadde gjort det samme i Norge og skrive veldig kritisk og svartmale Jens Stoltenberg dagen etter 22. Dette du inne på nå synes jeg veldig viktig, fordi apropos når jeg identifiserer meg med familiens historie. Det gjelder jo også i stor grad når det gjelder ordskifte, og at ordskifte kan være tøft. Ja. Og jeg har aldri vært redd for å være tøff i ordskifte. Det mener jeg er helt nødvendig. Det kjempeviktig. For der mange tenker ingen meget, og i Norge det jo ikke noe ordskifte. I Norge det jo menighetsblader. Pressen blitt menighetsblader. Så det veldig trist. Men i Israel så går det jo hett for seg. Det gjør det, og sånn sett så det jo et veldig sterkt demokrati, og tydelig demokrati, og det lov å kritisere statsministeren uten å bli kastet i fengsel. Det lov til å ha demonstrasjoner, enorme demonstrasjoner som de hadde før 7. oktober mot høyesterettsreformen, ikke sant? Sånn at det jo demokrati på den måten, men jeg tenker at jeg vet ikke om noen annen... Men hvor stor andel av de 9,6 millioner som burde ha reell stemmerett da? Ja, på hvilken måte tenker du da? Ja, ved dette valget som kommer en eller annen gang før november 2026. Ja, det vet jeg ikke. Nei, ikke heller. Det har jeg ikke svar på. For det jo, på den andre siden så hevder de jo at det ikke et aktivt demokrati, men at det en apartheid-stat i forhold til minoriteter. Det derfor jeg spør. Ja, sånn sett, ja. Og jeg vet ikke hvor godt det argumentet Jeg kan si at jeg var jo nettopp i Israel nå, og jeg prøvde å lete etter apartheid. Jeg fant ingen steder. Alt jeg fant var alle veiskilter, alle skilter på busser, all informasjon både på arabisk og hebraisk og på engelsk. Sånn at jeg fant ikke noe rasisme på den måten, eller apartheid. Og jeg gikk rundt i Tel Aviv og ser et samfunn som mye mer multietnisk enn det Norge og den arabiske befolkningen i Israel har da full stemmerett på lik linje med ja, så vidt jeg vet. Jeg kan ikke så mye om akkurat det. Nei, jeg bare lurer på om du visste. Akkurat den vet jeg ikke, men jeg vil tro det. Når det kommer til disse spørsmålene, at jeg ikke har kunnskap nok. Jeg vil tro det, men det jeg i hvert fall vet at samfunnet som sådan, altså i IDF så har du jo både arabere, altså du har muslimer og kristne og jøder ved siden av hverandre som ber til hver sin gud i samme enhet i Team Israel. Du har i samme by så har du synagoger,
du har kirker, du har moskéer i samme by, i Jerusalem, i Tel Aviv, og dette fungerer ganske fint sammen. Altså det jo Team Israel sammen. De ønsker å kjempe for Israel sin overlevelse, alle disse her. Og det jo ikke sånn at muslimer blir sett på som noe sånn second-rate citizen i Israel. Jeg tror at mye av det apartheid-argumentet kommer fra fordi Israel har så sterke sjekkpunkter for å komme inn i Israel, ikke sant, fra palestinske områder. Og dette kommer jo som følge av intifadaene, første og andre intifadaene, hvor busser ble sprengt i lufta hver eneste dag, familier som gikk på bussen, barn som gikk på bussen i Tel Aviv for å komme seg til skolen, opplevde å bli sprengt i filler, og hodene rullet opp på altanene og balkongene. Men når du var i Israel nå, så følte du deg trygg? Ja, jeg føler meg mer trygg der enn i Oslo. Og det synes jeg tankekors, å være mer trygg i Midtøsten, og det masse eksempler på jøder i Norge, for eksempel Mikaela Butel, som jeg kjenner godt, som vokste opp i Lillestrøm, 22 år gammel, og reiste til Israel en gang og følte seg mer hjemme der, så hun flyttet dit. Selv om hun vokste opp på Lillestrøm, hele livet gått på skole der, og så føler hun seg mer hjemme i Midtøsten. Så at det jo et tankekors også, at vi dessverre ser Leif Knudsen, som jeg kjenner godt, og som en del av jødiske miljøer, gjør jo undersøkelser hvert år i den jødiske minoriteten i Norge, og hans seneste data finner at 67% av norske jøder vurderer og snakker seg imellom å flagge ut av Norge. Ikke nødvendigvis til Israel, men bare ut av Norge på grunn av stemningen som i Norge. Ja, men det kan jeg skjønne, og det en skam. Det en skam. Ja. Og den økende antisemittismen. Husker jeg rett når jeg mener å huske at det var en voldsom majoritet i Israel for fred, for å bli ferdig med dette. Jeg husker ikke prosenttallet, men at noe sånt, bare noe sånt som 8%, jeg husker ikke prosenttallet. Men tilbake til spørsmålet. Jeg tenker at enhver sittende statsminister hadde omtrent gjort det samme som Netanyahu, fordi hva skulle de gjort? Men han måtte jo også, fordi der tenker jeg, folk sier at ja, men han hadde jo en straffeprosess gående mot seg, pluss at beredskapen før den 7. oktober var jo skrekkelig. Ja. Men det samme som å si, ikke sant, norske politiberedskapen var jo også veldig dårlig før 22. juli, at vi brukte så lang tid på å komme ut dit, og båter og alt sammen fungerte jo ikke, og helikoptere var ikke til stede fordi han var på ferie, eller hva det var for noe. Og så det jo de store dilemmaer her, ikke sant? På den ene side så det altså gått med noe sånt som 55 000 menneskeliv på Gazastripen. Du må arrestere meg, men det noe det tallet jeg ser. Du kan jo gjerne se det med en gang, ikke sant? Hvor stor andel av det terrorister, og hvor stor andel av det egentlig sivile. Så det det store tallet som brukes. Mener du det? Uansett veldig mange da. Men en veldig viktig nyansering. På den ene side, samtidig, jeg sa i sted at jeg oppfatter meg selv som et svært vestlig menneske. Jeg må jo tilstå at da israelerne klarte å bruke disse bombene og fjerne Hizbollah fra kjellerne i Libanon, så reiste hårene på ryggen seg ut meg, og tilsvarende da de klarte å ta ut generalene eller lederne av sikkerhetsstyrkene i Iran på samme måten, og ikke minst atomanleggene. Altså, så må jeg si, endelig Vesten strikes back. Altså, dette følelser, men jeg må få lov å si at hårene reiste seg på ryggen min. For jeg synes vi har blitt disset med så alt for lenge i Vesten som sådan da. Og der gjorde jo Israel og USA hele Vesten en tjeneste. Det gjorde de. Så vi har jo, ikke sant, med atomavtalen i Iran, hvor sannsynligvis Trump i forrige runde ble manipulert ut. Og jeg tenker jo at Vesten har gitt fra seg vi går rundt med konstant dårlig samvittighet. Fader, vi har gitt verden så store fremskritt. Jeg skjønner at det var noen kolonimakter og noe sånt på et tidspunkt, men vi har jo spilt fra oss alle de gode kortene våre gjennom forskjellige avtaleverk, ved å delegere til FNs migrasjonspakt på innvandring, Parisavtalen på klima, deindustrialisering av Europa, men kineserne blir verdens verksted, liksom. Hvor tjukke huet går an å bli? Men for meg dette en del av dette, da. Og så altså ikke i min bok Israel fullt så vestlig lenger som det var den gangen de vant seksdagerskrigen 10. juni 67. Det jeg tror det handler om litt det jeg nevnte tidligere, at Israel opererer både i Vesten og Midtøsten samtidig. De nødt til å spille
ville både overfor oss og forholde seg Men det er til det oss jeg i mener med Vesten. den jødiske staten og staten Israel. Det er bare en måte å prøve å si det samme på. Så de er jo nødt til å forholde seg til begge deler og klare å jonglere dette her. Hvordan skal vi fortsatt bli likt av Vesten og fortsatt avskrekke araberstater i Midtøsten fra å angripe? Men resultatet her i Norge er et ganske, og kanskje i USA også, et ganske stort omdømmetap. Da. Det der er en ganske vanskelig balansegang. Det er ikke sikkert det er mulig i det hele tatt når det kommer til verdensopinionen. Men det jeg tenker er syvende og sist, er at Israel ønsker å overleve, og de bryr seg ikke så veldig mye om dårlig presse i Norge eller Vesten. Så lenge de overlever, er det viktigste. Så får de heller få dårlig presse, da, proporsjonalitet, og så dør det mange sivile. Ja, men vi må overleve. Så får vi ta det siden. Så får vi reparere PR-siden. For prisen for Israel har jo vært høy, men på den annen side har de jo også oppnådd ting de siste 2 årene som de bare kunne drømme om for 3 år siden. Ja. Og det som også er veldig viktig å si her, er at det er mange som snakker om nettopp den proporsjonaliteten, ikke sant? Men det blir litt morbid også, fordi man ser det som nesten en fotballmatch, ikke sant? Du ser, 1200 drept på Israels side, 50 000 der, og så blir det veldig sånn binært, da. Det blir de 2 tingene, men da det er mange motargumenter der. La oss si Dresden under andre verdenskrig ble bombet sønder og sammen, fordi alle var enige om at vi måtte stoppe Hitler. Ja, men ta Hiroshima for den. Hiroshima, altså de allierte styrkene, altså over 1 million sivile tyskere ble drept for at vi skulle stoppe Hitler. Konflikt og krig er helt jævlig. Les The Naked and the Dead. Det er alltid noe dritt. Jeg er ingen krigshissig, som du forstår. Nei. Og selv etter mine 2 år i det norske forsvaret, så kanskje er det minst aggressiv i verden, holdt jeg på å si. Og det er på en måte så skjønner jeg at krig er et helvete, ikke sant? Og det er ikke det fordi at mange sivile omkom som følge av å havne i kryssilden, betyr ikke det at det var Israels intensjon at mange sivile skulle omkomme. Nei, men det ble konsekvensen. Ja, og nå har jo jeg innledningsvis vært en varm tilhenger av konsekvensetikk, og jeg kan jo si at men hvis du leser de harde tallene, så er jo Israels posisjon i dag, slik jeg ser det, til tross for omdømmetapet, mye sterkere sikkerhetspolitisk enn det var 7. oktober 23. Ja. Mye sterkere. Hva tenker du om det? Er det riktig? Ja, jeg tror det, fordi de avskrekker fiendene sine. De kunne jo ikke latt dette ikke kødd med oss! Ja, de kunne ikke latt dette her gå og si at så gjorde de et terrorangrep og drepte 1200 av våre og tok 250 som gisler. Da. Det får vi la gå. Får se litt mellom fingrene og vende det andre sin til. De kunne jo gjort det, for det hadde jo vært et grønt kort for alle mulige terrorister og Hezbollah og Hamas til å bare gjøre hva de vil. Så de kan jo ikke akseptere det. De er nødt til å svare hver eneste gang, og de er nødt til å sørge for at Hamas ikke kan gjøre det der på nytt. Og så vil jeg også skyte inn at det er sånn at... Så har man jo forsøkt å varsle før man iverksatte de verste stridshandlingene på Gaza-siden. De har sendt millioner av tekstmeldinger, de sender missiler som ikke har noe sprengladning i seg for å banke på taket. De har sendt ut høyttalere med droner for å fortelle at vi kommer til å bombe dette området om 24 timer, kom dere ut. Men så har du en fiende da, Hamas, som ønsker at flest mulig sivile skal dø. Så de sier at de får ikke lov til å dra noe sted, dere skal bli i disse husene her. Vi lagrer missiler og raketter under denne barnehagen her, under dette huset her, inni dette sykehuset. Men du vet, jeg husker jeg på et tidspunkt ble invitert til et møte på statsministerens kontor. Gro Harlem Brundtland var statsminister, Støre var statssekretær. Og utfordringen som de ville diskutere var historien som motstanderne av selfangst fortalte andre steder i verden, hvor white coats, altså små selunger, ble slått i hjel med klubbe, så blodspruten sto mot hvite kulisser i Arktis, ikke sant? Og spørsmålet og dette var man redd for i Norge, skulle ødelegge inntrykket av Norge som et sivilisert samfunn nærmest. Hva gjør man med det? Og jeg husker jeg sa at de bildene, om det er white coats eller om det er barn i Gaza, altså dette er voldsomt sterke bilder, ikke sant? Den historiefortellingen, den kan aldri overgås. Så her er man helt nødt til å intensivere faktaformidling så godt man kan mot viktige beslutningstagere, fordi billedkrigen vil du tape. Og det er det samme her. Hamas har vunnet historiefortellingen her. Du kan ikke argumentere mot døde barn. Nei, du kan ikke det, vet du. Du kan ikke det. Men derfor er et fakta så her må ting gjøres gjennom Abraham Accords og i nært samarbeid med Kushner og araberverden og forsøke å stabilisere hele området. Og det betyr å destabilisere Iran blant annet.
Det gjør det. Og jeg vil bare skyte inn også at det ironiske er at etter denne krigen her er slutt, så kommer jo denne urbane krigføringen som Israel gjorde, til å bli brukt som en sånn textbook example på hvordan du får færrest mulig sivile dødstall når du tenker på ratio. Det ser jeg ikke bort fra. Det ser jeg ikke bort fra. Ikke sant? Og de har jo oppnådd en helt ekstremt bra ratio. En mager trøst for de 25 000 drepte. Selvfølgelig, jeg sier ikke at det ikke er forferdelig selvfølgelig allikevel, men hvis man først skal forholde seg til fakta, ikke sant, og hvordan være mest mulig skånsom av det man klarer i forhold til den sivile populasjonen, så har de faktisk klart å oppnå mye mer enn det vestlige styrker ellers har klart i andre kriger som vi har ført. Men jeg er veldig glad for at jeg fikk stille deg litt spørsmål. Jeg har gruet meg til denne samtalen lenge, som jeg har sagt til deg, og jeg håper at lytterne vil ha glede av å høre på dette. Jeg har i hvert fall glede av å snakke med deg. I like måte. Fordi jeg må utfordre meg selv på dette hele veien, og jeg synes det er krevende etisk, det er krevende emosjonelt, og det er krevende på grunn av demokratiforståelsen i området, og endringen i hele området her også. Ja. Så jeg håper ikke at jeg nå blir meg er det ikke synd på da, men det er derfor jeg har gruet meg, Henrik. Ja, men jeg synes det var kjempefint å snakke med deg. Jeg synes det var fantastisk å ha nyansert samtale rundt dette temaet her. Jeg tror vi trenger mye mer av den typen samtale som vi hadde nå, trenger vi i Norge. Å kunne gå inn i la oss gå inn i vanskelige temaer i stedet for å sky unna dem. La oss ta den der vanskelige samtalen, og så hegne om det, og så tenke at det er noe positivt med det. Og gå rett inn, og så si, nå skal vi snakke om dette her som vi vet er vanskelig. Ja, hvis vi ikke har den samtalen, og våger å være nysgjerrig, og våger å vise oss sårbare, så vil vi jo heller aldri lære noe som helst, hverken om hverandre, eller hva som foregår, og da er sannsynligheten for å få til en bedre fremtid ganske liten. Det tror jeg vi må kunne si. La det bli siste ord. Tusen takk for i dag. I like måte.